Jeg spiller Gregers. Det 17 år siden jeg har vært hjemme. Jeg flyktet hjemmefra fordi jeg var sint på min far. Jeg mener at han har drevet mor til å ta livet av seg. Når jeg kommer hjem så blir jeg invitert til en middag hos min far, hvor jeg møter bestevennen min, Hjalmar. Hjalmar fanget i min fars løgner og bedrag, og jeg får en oppgave. Jeg gir meg selv en oppgave i å redde Hjalmar fra min fars klør. Jeg har ikke hatt så veldig lett barndom på grunn av min far. Og jeg var et barn da de verste tingene skjedde med meg, så jeg klarte ikke å konfrontere han. Men nå er jeg voksen, så nå kan jeg ta han.